Den låten heter Odding med Å, og det var sønn til Vidar som egentlig kom på det uttrykket. Han er jo her i salen, han Å. Ole! Dere er jo for så vidt, alle dere er jo her i salen. Ole med Å! Så vi skal jo ikke henge ut en spesiell, men det var han som kom på Odding med Å. Det handler litt om ord og uttrykk i Odda opp gjennom tiende. Så handler det jo veldig mye om den nedlagte fabrikken som vi har rett bak oss her. Som fremdeles er nedlagt, ja. Vi har prøvd å pynte litt på nå de siste vekene. Men det hjelper svært lite, tenker jeg. Men i alle fall hjelper det så mye at vi kan ha fest her i morgen. Er dere klar for Odding med Å? Ja! Jeg hørte ikke mye. Odding med Å! Ja! Ok, nå tar jeg.
Applaus.